Heil deg, Talia. Velkommen hit til dalen for å trylle vekk 1000 år en stund. Utan scene, for utan sceneteppe, og med den risk som friluft er for talen. Men for at ikke tråden skal få gleppe, så må du låne oss et trylleskund. En magisk lampe, så vi kan se garen slik han var, og ikke som han er. Han lå der opp mot tømte da, og vegen til Værdal gikk like fram om tunet. En krull av gamle værslitne hus. Ja, der har du skålen, låven, stabburet og skjemma. Kan du se det for deg, da er Klio her og byrjar smått og stilt si harpe stemma. Ja, nå er vi her på garen Sul, og det er sist i juli i året 1030. Det er kveld, og her ligger garen fredelig i bakken. Det ryker ut av ei jåre. Svarte gløggar glor imot deg. Ser du det? Ja, for det er det det gjelder. Latt vår tid kverve mellom gamle skuggar. Latt nå Torgeir Flekk stå fram i kjøtt og blod. Og en og annen av de gamle ruggar som færes i vårt tankeliv ennå. Ja, nå kommer de. Nå kommer de her. Med kongen sjølv. De møtes til nattrasten før Stiklestad. Der Tormod sang sitt siste morgenkvad. Men nå, Talia. Nå er det på tide du slipper til. Drag teppet ditt til sida. Vi har nå sett en liten seksjon fra spelet om Heilag Olav, og akkurat denne seksjonen vi så nå, det het Solleiken, og musikken den altså av komponisten Paul Okkenhaug. Arne Aas, du som instruktøren for dette tiltaket,
Hvordan vil du karakterisere dette spillet? Et musikkdrama, så klart. Det er ingen tvil om at det er Paul Åkenhaugs musikk som nok har i sterkest grad bidratt til at dette har holdt seg levende i 26 år. Det tør jeg si. Selv om ikke alle vil like det uttrykket jeg bruker, så er jeg villig til å si at dette er på aller beste måte en musical. Det er en seriøs musical med religiøse temaer. Hentet fra norgeshistorien, men med blant annet er troen på undre, som jo representeres av Olav Haraldsson, og troen på hedenskapen, som representeres av Gamal Jostein. Men i aller beste betydning, fordi så mye av det er musikk, dans og sang, så er det ingen tvil om at jeg våger det å bruke uttrykket musical. Det er mange såkalte amatører med i dette sågespillet. Hvordan er samarbeidet mellom profesjonelle og amatører? Det gir i hvert fall oss, jeg er her for tiende gang, gir i hvert fall oss en enorm inspirasjon, fordi at takket være amatørene så får vi jo en virkelig levende kontakt med bygdas ungdom. Ikke bare ungdom, det er noen av disse som har vært med. Olav Hellberg for eksempel har vært med i 25 år. Per Stiklestad som døde i vinter hadde vært med i 25 år. Og så videre. Og jeg tror ikke det hadde vært det samme å komme hit som utelukkende gjest og opptrådt alene her, selv om omgivelsene er ganske flotte. Neida, det er kontakten, og det følger mye artig moro med også, å være gjest i en bygd som Verdal, må jeg si. Dere har jo holdt ganske lenge på med dette. Ja, dere begynte jo faktisk i begynnelsen av 50-årene. Ja. Hva kan det komme av at år etter år så fornyer publikumsarbeidet, kommer flere og flere? Ja, det er en diskusjon som alltid dukker opp hver eneste gang. Hvordan kan man holde på med det samme? Forklaringen er nok den som jeg allerede har vært inne på, musikkens fantastiske verdi. Og dessuten så tror jeg at vi begynner å bli kjent, mer og mer kjent utover landet. Det blir etter hvert vanlig å legge en ferietur om Stiklestad, slik som i historisk tid. Og det sprer seg da at dette er det største friluftsspill vi har i Norden. Og det som også har greid å overleve, og tiden hjelper oss altså til at dette sprer seg videre og videre. Nå skal vi få se og høre nok et eksempel på Åkenhaugs musikk. Ja. Hva er det vi skal få stifte bekjennskap med nå? Ja, det er den siste gletten, som vi kaller den. Det er når hæren og kong Olav går i nattelegre for å sove før slaget på Stiklestad. Den siste gletten av det siste glad, sunget av Torbjørn Lindhjem, som da er Kålbrunarskallen, han som fulgte kongen trofast gjennom alle år. Og den er en meget kjent sang efter hvert, en meget anvendt begravelsessang, som viser faktisk hvilken enorm bredde Paul Åkenhaugs musikk etter hvert har fått, både her og videre utover hele landet. Siste gletten av det siste glad. Det siste glad. Blir kveld og kvile for deg stevig kvar. Deg stevig kvar. Om dag og dåd er Gud og mann. Oh.
Veg er endt med det.